Da skal du se på tabeller. Det kan brukes til mye, som for eksempel når du lager maler, for å plassere opplysningene ryddigst mulig, og så videre. Enten så kan du velge fra rutenettet, eller sette inn tabell, velge antall koronarader. Setter vi inn en helt tilfeldig tabell. Da får du opp to nye faner som heter tabellutforming og oppsett. Jeg kan skrive tekst på vanlig måte. Flytte mellom ved å bruke tablator eller piltast. Eneste med piltast er at det tar veldig lang tid hvis du har skrevet mye i tabellen. Hvis du ønsker innrykk, altså hvis du ønsker å faktisk ha tabulator innrykk, så må du trykke kontroll først. For å markere hele tabellen, så trykker du på den krysset, eller den pilkrysset oppi der. For å velge rad, trykker du til venstre. For å velge kolonne, så trykker vi når vi har den svarte pila der. Du kan trykke og dra for å velge flere. Og for å velge, hvis du vil velge den rada og den rada, så holder du inn kontroll. Når vi har satt inn tabellen, så kan vi formatere den. Da har vi forskjellige tabellstiler. For eksempel sånn. Du kan også velge om du skal ha totalrad nederst, om du skal ha overskriftrad eller ikke. Hvis du har første og siste kolonne, skal være noe viktig, for eksempel. Eller bare siste, bare første og kolonnestriper. Sånn at annenhver, det er lettere å se. Men annenhver blir annen farge. Vi kan også slå sammen celler ved å markere dem du skal slå sammen. Da går vi på oppsett og slå sammen celler. Da blir det en stor ei. Så kan vi dele dem opp igjen. Det går også an å dele tabell på den måten der. Markere hvor du vil dele den, og så dele tabellen hvis du finner ut. Ja, det skulle kanskje vært to tabeller. Vi har også kolonnebredde og radhøyde. Jeg bruker beste tilpasning til innhold. For da vil det endre seg etter hva vi skriver inn. Men det er også til vinduet, da vil den fylle ut hele siden. Så har vi også tekstposisjon. Høyre, venstre justert, øverst eller nederst eller midt i ruta. Vi har tekstretning. Men også, endre margene i cellene. For å sette inn nye rader, så kan jeg enten gå oppå her, eller høyreklikk og sette inn. Du kan sette inn både kolonnerad og celle. Sammen med slett også. Slett det samme som i Excel, om vi skal flytte celler, eller om vi skal slette hele raden. Vi kan også endre kantlinja. Jeg ser at det blir en svart firkant rundt der det står overskrift 1. Nå er det bare til høyre og over, og så videre. Det er akkurat samme som i Excel. Når dere skal lage mal, blant annet, så skal dere sette inn ting i tabell. Men da vil det nødvendigvis ikke at kantlinjen skal vises. Da har du på noe som heter rutenettlinje i stedet. Så hvis jeg går på ingen kantlinje nå, så har jeg ingen. Og viser rutenettlinje, da blir det sånn stripplet linje, og det blir ikke visende i PDF og på utskrift.
kan også velge fyllfarger og hvor stil kantlinjene skal være på.